Har du kvittering på den her? Fy faen! Det er ikke alle her som har hatt like god tid til å avsette tid til dette ekstraordinære møtet, så jeg tror vi starter med en gang, og kanskje vi åpner med en liten presentasjonsrunde. Kari, var det det? Meg? Ja. Lisse. Lisse, ja, beklager. Jeg er litt dumme navn. Lisse? Nesten har deg et hjem,
Man kan også ikke vente at kommunen skal underholde en hel del. Vi må bare ha et hus, resten fikser vi selv. Det finnes nok av muligheter for ungdom i denne byen som vil noe. Ja, Stander, om jeg får lov. Jeg vil gjerne tilbake til det her med krav om hus. Vi vet i det hele tatt ikke hvem dere representerer, og da må dere forstå at det blir vanskelig. Nå lurer vi på, er det det hele tatt alvor bak, eller altså, er det? Altså, herregud, dette er ikke noe flipp, altså. Vi var over 1000 stykker på den konserten, over 1000 stykker, altså. Vi var med på det alle sammen. Faen, å komme så jævla sent. Vi har en avtale, ikke sant? Lurt av strømpa, ja. Altså, jeg gidder ikke være med, jeg vet ikke. Er det ledelsen dere venter på? Nei. De andre tusen da, kanskje. Nei, men hør nå her, jeg skjønner meg godt hva dere sier, og i utgangspunktet er jo vi villige til å hjelpe dere, men da må dere også akseptere at, om dere vil eller ikke, at i samfunnet finnes det visse spilleregler, og hvis man skal oppnå noe konkret som jo dere vil, så må man følge de spillereglene. Denne veien, for faen. Hvor skal dere nå? Slapp av, general, ved å avtale morføreren. Jeg tror det beste for dere nå ville være å danne en forening eller noe slikt, slik at vi bedre visste hvem vi snakker med, og så sende en søknad. Så lover jeg at dere skal få lik behandling med andre lag og foreninger. Hallo? Jeg tror dere er litt sent ute nå her. Vi er i ferd med å avslutte her nå. Ja, da kan vel dere som har vært her hele tiden orientere de nye da, om hva vi har blitt enige om. Slipper vi å gå gjennom dette alt en gang til? Dere har 14 dager. Kravet er selvstyrt ungdomshus innen 14 dager. Jeg forstår godt at dere har behov for å presse saken ved å sette den litt på spissen. Og som sagt så er kommunen ikke uvillig til å diskutere. Diskutere? 1000 ungdommer venter på deg for å diskutere hva dere har tenkt å gjøre for gateungdommen. Er det gata som fremdeles er tilbudet? Du kom ikke. Du hadde sjansen, men du kom ikke. Ungdommen er lei av å vente på byråkrater som bare produserer byråkratiske løsninger. Vi krever et klart svar nå. Det vet vi jo at det kan dere ikke få. Hvorfor ikke? Byen er full av tomme hus. Det var bare taget. Er det ikke bedre å la oss få tid til å diskutere og behandle dette skikkelig? 14 dager, ja. Framfor å forspille alle muligheter nå. Ikke sant? Kari? Ja. Allerede på neste års budsjett er jeg sikker på at vi kan få til noe. I mellomtiden så får vi komme sammen og prøve å finne alternative løsninger. Kanskje ungdomsklubbene kunne få et annet opplegg? Vi vil gjerne ha et klart svar på om politiet ble satt inn. Jeg kan ikke forstå at det på død og liv må være så nødvendig for dere å okkupere, og foreta noen form for okkupasjon nå. Så får vi bare sende snuten, så får vi se hva som skjer. Men faen! Hvis vi får et hus nå, jeg mener en gammel kåk som ingen har bruk for, så kan dere slippe en jævlig masse bråk i denne byen. Er det så jævlig vanskelig å forstå? Kommunen har ingen myndighet til å blande seg bort i politiets arbeid. Situasjonen er ganske eksplosiv. Hvis politiet blir satt inn, må dere regne med at de opptøyene dere har sett til nå vil blekne. Ja, det eneste vi kan gjøre er jo da å rette en henstilling til politiet. Ja, i så fall vil vi gjerne ha en garanti fra dere om at det ikke er noe i ryktene om at ungdom vil bruke våpen mot politiet. Du jobber litt igjen, da. Blir det flyttet? Altså, faen, jeg har ikke gjort noe. Kom igjen og se, da.